Vi sitter i storstua på Tønnum. Ja. Rett over skauen, litt nord her. Ja. Så ligger en gårdsplass til Tønnum. Ja. Hva er forskjellen på dem? Ja, det er det jo delte meninger om da. Jeg tror at Tønnum er eldre, fordi at her er det så mange gravsteder, gravhauger. Og det kan jeg ikke se at det er noen stand på Tønnum. Men det kommer jo av innhengning. Så begge gårdene har samme rot i navnet sitt. Og det vil de jo ha det til i dag, er jo det. At dette er Søndre Tønnum. Han Øyvind, han maser og vil ha det til at det skal hette Tønnum da. Og Øyvind, det er sønnen din? Ja. Og han driver gården nå? Ja. Og når ga du fra deg gården da? Ja, det må jo ha vært i slutten på 80-tallet. Ja. Og da hadde du driven siden i 60-tallet? Ja, 64. 64? Ja. Ja. Er du født her? Jeg er født her. I senga oppe. Det var jordmor i gamle dager. Det var to jordmødre. En som het Frøken Vatsen. Og hun var jo litt spesiell da. Fordi at jeg hørte en historie om henne en gang. Hun var på en gård nede i Vestby, og så der hadde de fått en kalv. Så de fikk sånn råmelk. Og så skulle hun ha med seg litt råmelk hjem da, så hun tok det som var øverst, og det var jo fløten. Så sånn var hun. Hun skumma fløten til alt sammen nå. Du vokste opp her? Ja. Og da var det jo ikke... ja, det var jo ikke så isolert som nå. Så det var jo litt kaldt her da. Så når vi hadde om... Det var sånn en kvist oppå her. Som vi guttene lå på. Og da måtte vi ha med oss en murestein innpakket i nasjon. Opp i senga. For det var bare to bordkledninger mellom oss og ute da. Og en murstein innpakket i nasjon, det er vel ikke noe varming? Jo, ja, den var varmet i steikommen på komfyren. Ja. Ja da, ja. Sånn var det den gangen, og vi lå i ulltepper. Ja. Ja, dobbelt ulltepper. Og dyne. Og dyne, og helmmadrass. Ja. Ofte skiftet de helmen i madrassen, du. Ja, det var nok ikke så ofte. Men, ja, annet hvert år kanskje. Åh, så sjelden. Ja. Ja. Men da lå du jo stort sett bare på bøsset da, til slutt. Vi lå ikke urolig, vet du. Nei, vi sov. Og når la dere da? Nei, vi måtte legge oss tidlig. Så vi la oss vel ikke senere enn 8. Og klokka? Ja. Om morgenen. Når vi våkna. Ja. Så ikke på klokka? Nei, ja, det var jo ikke klokker den gangen. Nei, den brukte stabelsklokka, vet du, til å kalle inn drengene med, gårdsguttene. Og da svarte hestene gjerne når klokka ringte, for det var jo forskjellige klokker på gårdene bortover, så de hørte
Og det var jo veldig fint da, fordi at når vi kunne følge med hele tiden på, for de hadde jo forskjellige måltider. Noen hadde frokost eller duggel klokka 10, noen hadde middag klokka 11, noen hadde middag klokka 1, og noen hadde middag, dem som hadde duggel, dem hadde middag klokka 2. Duggel, hva er det for noe? Det er en frokost da, ja, altså et sånt mellommål. Hvor mange måltider var det om dagen? Ja, det var jo litt forskjell det da, bortover. Her hadde vi morgensmålet og middag klokka 11 og eftersveld klokka 3:30. Og så hadde vi kveldsmat klokka 8. Det var ikke en kaffekopp etter middagen det gikk, før vi gikk ut? Nei, det var ikke det. Nei. Men jeg husker, vi måtte jo arbeide da, når vi ble store nok til det. Og jeg husker at jeg kjørte hjem, kjørte mjølka. Da var jeg vel ikke mer enn 13 år. Og så skulle vi kjøre mjølka til Vestby. Og det var om kvelden. De kjørte både morgenen og kvelden. Og om, når jeg kom hjem da, sånn ved 9-tida, så sto det en kald grautallerken og ventet på meg. Og det var jeg ikke noe særlig glad i da. Hvor langt var det til Vestby da i kjøretid? En time. En time? Ja. Vi reiste klokka 6. Så vi var hjemme igjen hver 8 da. Men dette var om kvelden altså? Det var om kvelden. Var meieri åpent da? Ja, ja, det var det. Om sommeren. Det var ikke det om vinteren da. Hvordan var kjøringen om vinteren da? Da var det... Vi kjørte en gang i uka. For det var 7 stykker som var med på kjørelaget, så vi kjørte en gang i uka da. Men mjølka gikk hver dag til... Mjølka gikk hver dag til Vestby. Et kjørelag, hva var det for noe her? Ja, det var Hestvedt og Hala og Vi og Topper og Eng på Kjerstad og Rud på Kjerstad. Det blir 6 mjølkespann. Ja. Var det 30 liter eller 50 liter? Det var 50 liter. Og så var det 25 liter. Åja. Ja. Det var skikkelig redskap å kjøre med da. Ja, det ble... De hadde jo en spesiell vogn da, som de kjørte mjølka med. Det skunket vel, så det ble smør av mjølka for å komme fram? Nei. Hun var jo fersk, vet du. Hun var varm. Ja. Ja, varm satte du ikke mjølka i avkjølinga da? Nei, ikke om sommeren. Nei. Ja, så, men hadde du avkjøling i fryskjøset? Ja. Det bygde faren min. Det var jo ikke det før da. Nei. Hvordan fikk dere tak i arbeidsfolk 14. oktober, 14. april? Ja. Hvordan fikk dere tak i begge gruppene? Ja, det var jo en historie om en som skulle ut og ste jente. Så han smørte smør omkring munnen sin. For at det skulle se ut som at de hadde det veldig gromt. Ja. Ja. Hvordan gikk det da? Nei, det vet jeg ikke. Det var en gruppe, den andre gruppen var liksom mjølka. Ja. De hadde jo et eget navn. De hadde sveiser, ja. Kommer det da? Ja, altså...
Det kommer av at selskapet for Norges vel, de headhunta en som het Kündert fra Schweiz for å lære bøndene, eller disse dyreholderne i Østerdalen, bedre melkestell. Og han Kynderten, det er min tippoldefar. Ja, akkurat. Han var fra? Schweiz. Der er navnet? Schweizer. Ja. Vil du si at det norske Schweizer og det ordet vi har, stammer fra tippoldefaren din? Ja, det er jo derfra det kommer, da. Ja, ja. Det var kanskje flere, men... Nei, det vet jeg ikke. Nei. Men han slo seg ned i Østfold og ble gift med en norsk dame. Og... Så ble tippoldefaren av de? Ja. Kan du mjølke? Jeg kunne. Men om jeg kan i dag, det vet jeg ikke. Jeg har sett et bilde av deg, ja. Sitter og mjølker. Du drar i alle fall i spartalen. Ja, ja da. Vi hadde nemlig det i betingelsene at de skulle ha 2 liter mjølk. Flesbæren skulle ha 2 liter mjølk hver dag. Så da måtte vi jo skaffe oss en ku da. Og det fikk vi ta faren min. Så den gikk vi bort på havna. Ja, hvem er vi nå? Det var jo Marit og jeg. Ja. Enten hun eller jeg gikk dit bort. Ja. Men det er jo Marit som tar det bildet da. Ja. Ja. Det var jo ikke så mye å leve for det som vi betalte 2.500 kroner i forpakningsavgift. Og så hadde vi 14.000 i inntekt. Av gården i 52. Så det var ikke så mye å flotte seg med. Topper. Ja. Topper? Ja. Og ikke her altså? Nei. Å nei, du bodde her? Nei, faren min var jo ung og sprek han da, så... Ja. Han var jo ikke mer enn 52 år. Det var derfor de bodde på Topper det, til vi 64. Ja. Ja, da skjønner vi det, vet du. Så det var der du hadde en ku? Der hadde jeg en ku. Så dette bildet som du viser frem om at du mjølker, det er på toppen altså? Ja, ja, ja. Det er det. Å, ja. Så var det noe stortopper det da? Det var vestre topper. Ja. Ja. Du er landbruksutdannet? Ja. Altså jeg gikk på Grimland. Hva er det for noe? Det var sånn en studentfabrikk i Oslo. Som lå like nede for Victoria Terrasse. For å få artium da? Ja. Så jeg tok realskolen på 1 år. Og artium på 2 år. Oi, sånn flovhvit fra landsbygda. Ja. Ja. Det var, han hadde, de hadde jo formiddagstimer, og middagstimer, og kveldstimer. Så det var en 700-800 elever på den skolen. Så du arbeidet og gikk på skole på likt da? Nei, jeg arbeidet ikke. Jeg bodde hos en dame som... mannen var offiser, så han ble jo sendt til Tyskland da. Så jeg bodde der. Men du ble jo ikke agronom av å gå på Grimland? Nei. Jeg gjorde jo ikke. Jeg gikk på Follo da. På ski? På ski, ja. Og hadde Didriksson som lærer. Og han fortalte historier det mesteparten av timen, og så gikk han igjennom hele husdyrboka på noen timer. Ja.
Han var generalsekretær i Norges Bondelag og medlem av han hadde vært i Stortinget også da, han Didriksson. Ja. Hva var han fortalt dere av han da? Alt mulig om uvesentlige ting. Men han var artig å høre på. Ja, dere lærte vel en del andre? Ja, vi gjorde jo det. Ja. Han hadde et uttrykk som var sånn at gjør som jeg sier og ikke som jeg gjør. For han var ikke noe særlig bonde. Nei. Nei. Men han var god til å fortelle om hvordan du skulle være bonde. Ja. Ja, ble du god bonde du da? Jeg vet ikke, det får andre bestemme. Ja, bare seg. Ja, det... Jeg har da levd. Og gått på folkemunne. Med et avgangsvitnesbyrd i noenlunde. Ja, jeg har gått på folkemunne, det har du gjort. Ja. Du har faktisk gjort deg kjent i bygda. Jeg var jo med i kommunestyret i mange år. Ja. Og da husker jeg da jeg var med i kommunestyret da Arbeiderpartiet overtok makta i Vestby. Og da sa Breviken det at han satt på kontoret der nede og så sier han det at vi kommer igjen om 4 år, sa han. Men da ristet Torstensen fingeren til henne, og så sa han det at dere kommer aldri igjen, sa han, og det har vi aldri gjort heller. Nei, men det var Bondepartiet det. Ja, det var jo blitt Senterpartiet da. Ja, det var blitt Senterpartiet, men Breviken han begynte i Bondepartiet. Ja, han begynte i Bondepartiet, ja. Ja, og det du representerte er jo. Første gangen jeg ble valgt inn, så var jeg vel Bondepartiet. Ja, vet du. Ja. Bondepartiet står sterkt i Garder. Ja, de gjør jo det da. Stort sett. Så, men det er jo litt variert der også da. Mm. Ja. Du har gjort deg gjeldende i bygda på mange måter. Ja. Kulturarbeid, for eksempel? Ja, jeg har jo vært opptatt av det da. Men jeg var med i mannskor sammen med faren din, for eksempel. Var du det? Ja, i Hørn mannskor var han med. Ja, det var det. Ja, og to av onklene dine. Ja, stemmer. Ja. Ja, du har vært mye borte i slekta mi. Du vet en historie som du en gang har fortalt om da du satt opp nye stolpe bortpå her. Ja, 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 ja. Hvordan hadde det seg forresten? Nei, det var jo ikke bygget ut elforsyningen til gårdene norda for og vesta for her. Nei. Så det ble jo gjort etter at jeg var født. Så vi er midt på 30-tallet nå da? Nei, vi er vel kanskje omkring 30. Ja. Jeg var ikke så veldig stor, men jeg husker jo det at... Ja, når er du født forresten? 26, ja. Ja. Jeg husker jo det at det var onklene dine som, og bestefaren din da, som drev og bygde linjene. Og så hadde de en som het Garder, som kjørte fram stolper og stein og sånt til stolpefestene. Og han spiste sånn kakeskive med boksesprit på. Han var nok glad i en hikas. Spiste han spriten altså? Ja, han spiste spriten. Og jeg kan, når jeg vil, kjenne lukten av pusten på den.
når han hadde spist. Og det jo mange år siden da. Gardern. Gardern. Ja. Ja. Du fikk kulturprisen her i Bøyra, du? Ja, den fikk jeg. Hvorfor det? Ja, det var jo oppregning av hva jeg hadde vært med på i den anledning da. Men vi har jo alltid gått og rødda skiløyper, for eksempel, her i Gardern, og vi har jo, det har jo Marit og jeg gjort. Men hun fikk jo ikke noe pris, hun da. Men hun skulle jo hatt hatten, hun også da. For hun gjorde jo, og gikk med i sag og redda skiløyper. Det gjorde hun. Du fikk jo ikke prisen bare for skiløypen? Nei, vi hadde jo tatt initiativet til utgivelsen av bygdebok. Ja. Det var en foranledning, en 17. mai-tale som ble, og Karianne Slettjord holdt på Gardern. Det var foranledningen til at, for hun nevnte at vi skulle prøve å få utgitt en bok i Gardern også. Og så tok jeg kontakt med han Jens Vollbeck da, som var lærer på videregående i Vestby. Og han lovte at han skulle være med på det. Og det var nok en av årsakene til at boka kom ut. Hva heter den boka? Den heter Den grønne bygda midt i verden. Ja. Har du funnet på det? Nei, det var han Jarleif Norheim som fant på det. Ja, for han mente på det at det var like langt til begge kanter. Og det var jo. Det er det som populært kalles for Gardern-boka. Ja. Mm. Gardern er spesielt bygd. Den er rar. Ja. Det er jo gammelt her da. Vi har jo over 60 gravminner i bygda. Det var ikke helt Gardern i all tid. Så det var vel derfor det ble hettende Gardern da, når kirkestedet kom. Men hvorfor heter det ikke Gardern da? Nei, nå er du inne på noe som jeg ikke er helt enig med folk om. For noen sier det at Hovim var den første gården i Gardern. Men det strander jo på sin egen urimelighet. Fordi at Hov, det er jo, det kom jo først når folk hadde kultur. Hovet kom jo etter at folka kom hit, så det måtte jo ha vært andre folk før Hovim kom. Så der er ikke jeg enig med for eksempel han Jarleif og Hogro Vollbeck da. Nei. Så du mener Gardern er et av de gamleste, du da? Jeg mener at Gardern er, for det var jo den største gården i bygda. Og det kommer jo av ordet gard. Så det var en innhegning som var gjort omkring gården. Flere av dem, altså gardar. Ja, da ble det delt da. Da ble det delt, og så ble det gardar. For det er jo tre gardergårder da. Østgården og Vestgården og Søndre Gardern. Ja, korrekt.
Men det er ingen gravhøve på Garder? På Garder grunn? Noen av Garder-gårdene? Nei, men jeg har en teori om at gravhaugene lå øst for gårdene. Det er jo akkurat sånn som i dag, så blir jo begravingen foretatt med ansiktet mot øst. Så det er en gammel, og sfinksen står med ansiktet mot øst, og på Galapagos så står jo ansiktene på disse steintøttene mot øst. Mot soloppgangen? Ja. Ja. Så du tror de var ganske religiøse, disse gamle galebønnene da? Ja, det var vel det da. De hadde vel en mening med det. Men det kan jo hende at det var eldre enn som så, at de hadde med seg skikken ifra gammelt av. Fordi at Garder er vel ikke den første bygda som ble befolket. Det er ganske høyt oppå her. Ja. Så det kan ha vært tidlig befolket. Det var mest øyer her oppe. Ja, ja. 1000 år siden. Det var jo, men det er jo ikke, det er vel ikke mer enn 10.000 år siden de begynte å, for da trakk jo vannet seg tilbake, så høydene kom jo fram da. Ja. Sånn 6.000 til 3.000 år siden, da var det vann kanskje her vi sitter nå? Ja, for 5.000 år siden var det nok vann her. Ja. Er det funnet noe i jorda som viser at det var vann her? Ja, det er jo nede på sletten her, der, når vi grøfta der, så fant vi jo skjell. Så havet har jo stått opp her da. Ja. Du har kjørt veien til Vestby med hest. Ja. Du kommer forbi Grønlund og ned dalen der. Ja. Der er det bru. Ja. Grønlundbrua. Ja. Har du noe å si om den? Ja, det kan vel sies mye om den da, men før så gikk jo veien litt lengre syd, og da kom veien opp der som toveien kommer ut. Men det var jo sånn at folk var jo mye kranglete før i tida. Og Galerbønder og Vestbybønder, de var jo ikke overens. Så de ville slåss. Og en gang så ble det meningen om at de skulle møtes på Grønlundbrua for å slåss. Og det gjorde de. Der slåss de med handhøvler og greier. Og handhøvler er det for noe? Handhøvler, det er et sånt, en påk for eksempel. Et redskap i handa? Ja, et redskap i handa. Enten, ja, de sa jo det at bort på Tingvoll der kom folk med kuban og sånt for å slåss. Og det var jo noe som tok neiing det da, ja. Men der nede slåss de vel mest med handhøvler. Og han, Jakob Tønnum, han fortalte meg dette her. Og han Karl Prestrud var med og slåss. Hva slåss de om da? Nei, det var vel bare for å slåss. Du festet jo noe som ungdom. Ja. Hva hendte da? Ja. Ja, det var jo på Fossnes og på festiviteten og på Liahøy for eksempel og Hadde du bil å kjøre rundt med da? Ja, vi kjørte jo bil
Vi kjørte jo bil i fylla i gamle dager, vet du. Ja. Lastebil eller personbil eller? Det var jo ettersom det var det. Ja. Slåss du da? Nei. Jeg har aldri slåss. Nei. Har du vært festet her på Tønnum? Hæ? Har du vært festet her ja, på Tønnum? Ja, ja, ja. Vi pleide jo å legge vin. Og det hendte at det ble borte sånne vinflasker da, når vi hadde hjemme-alene-fest. Det var meierifest her en gang. Ja, det var det. Og da var jo faren min med i styret i Vestby Meieri, så han foreslo at de skulle ha meierifesten her. Og det var jo litt av en opplevelse da, det var under krigen. Så også da han Bergjern på Rocker skulle reise hjem, så var det vel kanskje litt av en sigen. For de hadde hestene, de kjørte hest hit. Så de hadde hestene stående på Lovbrua og binde i bølken. Og han skulle gå og finne hesten sin, og så snova han. Og så datt han da, og i det han datt så skvatt gebisset ut av munnen på han. Og så kom han inn igjen da, og lurte på om vi hadde en lommelykt, for han fant ikke gebisset sitt. Og så sier Sundbyen til henne da, hun kommer inn her. Kan de ta ut tennene de da, Bergersen? Jeg kan ta ut øvet, jeg sa Bergeren. Og så tok hun øvet ut. Og hun glaset øvet da? Ja. Og så satt hun det inn igjen, men da var det ikke så nøye om pupillen sto frem eller tilbake. Og så jeg ble med opp og på loven da, og da fant vi gebisset hans, og han tørket å ta det verste, og så satte han det inn igjen. Ja. Men han kom i seg jo him da. Du var på fest på festeteltet du, ja. Ja, det var noe som het Vestby Selskapelige Forening. Hva var det for noe? Det var bare for å lage fester, og de hadde vel to eller tre fester i året. Og så var det en som hette Skårnes, som bodde borte i Oksa. Han ble invitert på disse festene. Han var ungkar og spillemann. Men så var det en gang han skulle gå hjem, så det er der som støkken pleide å ha planker. Der var det stablet opp sånne plankestabler. Og så fikk han liksom høre at det var noen musling innimellom plankestablene. Så han stoppet og lya da. Og så der hørte han plutselig en jente som sa det at kan jeg ikke få slippe i kveld, da, sa hun. Og så litt etter så sier samme stemmen, nei, jeg vil ikke. Og så sier plutselig en guttestemme, du ske. Og stilt ble det, sa han, og jeg gikk hjem. Det var jo voldtekt, dette. Ja, det var jo det, men sånn var det vel. Det var vel sånn før i tida. Ja. Du er konfirmert her i Bygda? Jeg er konfirmert i Vestby kirke. Hvorfor det? Nei, det var for lite folk. Det var jo ikke mer enn fire stykker som ble konfirmert det året. Gikk du og leste for presten nede i Vestby da? Ja, jeg gikk og leste for Og da gikk du frem og tilbake? Ja.
Hvor langt er det? Kilometer? 8 kilometer. Klaga dere ikke og skulle ha bussreise sånn da? Nei. Nei, men det hendte jeg fikk lånt en sykkel. For jeg hadde jo ikke sykkel selv. Nei. Og så var Tu det. Tu? Ja. Det var en fin prest. Ja, det vil jeg si. Det foregikk mye opp i skavene her under krigen, du. Ja, det gjorde jo det. De hadde jo den hjemmefronthytta her, da. Som ble bygd i 1944. Og der var det han, områdesjefen, han bodde jo der oppe da til... Hadde fått byggetillatelse til det da? Nei, nei. Men han sva, han drev jo og bygde brakker for tyskerne. Butikk sva? Ja. Gjorde han det? Ja, han gjorde det. Var det bra da? Nei, det var ikke noe bra det, men... Og det ble jo forferdelig spektakel etter krigen da, med rettssaker og greier. Men han var jo med her i hjemmefronten, så han slapp vel unna dette her da, ja. Med dem. Men han kjørte opp en sånn brakke da, det som ble bygd. Og det var på den dagen da Ruud ble begravd. For da var alle folka i kjerka, sånn at det ingen skulle fatte mistanke om at det ble kjørt noe opp i skaven. Nei. Var det fra Svasaga? Det var fra Svasaga. Og han Eidesmo, han satte jo opp... Den hjemfronthytta da, av sånne brakkelemmer. Den ble aldri oppdaget av tyskere? Nei. Det var mye slepp her øst på Skavane. Ja, det var jo bort på Sevutmåsan i Hobbel. Der. Slepp? Hva var det for forresten? Slepp? Slepp? Det var sånn fra fly. Som kom fra? England. Og de slapp ned våpen og ammunisjon og sånt da. Åh. Ja. Men det var ikke lovlig. Nei. Du, under krigen, Harald, så var det dropping. Ja. Og du kom i fallskjerm. Ja. Det var fin silke. Ja. Brukte du den? Vi brukte det ikke, men disse som samlet inn den der fallskjermsilka, de brukte jo det som byttemiddel. Det var jo svartebørs og bytting og greier en masse under krigen. Så det var nok et byttemiddel som var, for det ble jo sydd mange brudekjoler for eksempel, sa dem. Ja. Den der fallskjermen. Den var litt farlig, de kjolene, fordi de var gjennomskinnelige. Ja. Så det hendte kvinnfolka hvis de var litt dårlig kledd under. Så. Var litt gjennomsiktig. Ja. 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 Jeg hadde skjorte og rød farva. Fallskjermsilke. Ja. Den var god, men den var vanskelig å sy. For ja. Glei i stoffet. Ja, ja. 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 Det var vel kanskje ikke så helt enkelt å være i den alderen du var under krigen. Nei, det måtte jo gå med det vi hadde da. Ja, det var jo ikke mye nytt å få, men jeg fikk et par nye sånne fiskeskinnsko med tresåler, og disse her skoene når det var regnvær, så svella de ut, så de ble jo dobbelt så store som de egentlig var,
Men så fikk jeg satt på såler på dem da. Men det hjalp jo ikke på svellingen. Så. Og så var det dresser av hyssing, eller cellulose? Ja, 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 det var det. Ja. Helst ikke skulle bruke i regnvær. Men nei, det var ikke noe å bruke i regnvær. Men det var en historie ifra. Det var en som de måtte jo søke om å få slakte dyr. Fordi at disse bøndene, de hadde jo tilgang på kjøtt og greier dem. Men de måtte søke, og så pleide de å holde unna, da, sånn at de slakta jo dyr og solgte på svartebørsen. Og så var det en, men dem som var lovlydige, dem søkte forsyningsnemnda. Og der satt frøken Seberg Johansen og tildelte folk tillatelse til å slakte dyr. Mm. Og så var det en nærmeste Hørn som søkte om en for slakte en halv gris, og det fikk en lov til. Men da han kom dit neste gang, så spurte hun, hvordan gikk det med den andre halve grisen da, sa hun. Ja, den døde jaggu, den, sa han. Er det bredt, dette gardemålet? Ja, det er jo det. Ja. De bruker æ og ette og ente og. Ja. Det, hester? Hester, ja. Hester, da? Ja. Hester og elle? Elle, ja. Ja. Fekk og. Ja. Fekk. Men du har hørt dette her om vespekråker og gardarkalver? Ja, jeg har hørt om det. Ja. Hva er forskjellen på det, da? Nei, ja, de fra Vestby, det ble jo kalt Vestbykråker da. Og galerkalvene, de var jo fra galer. Ja, så var det verre å være kråke da, eller kalv da? Nei, det vet jeg ikke noe om. Men det var kanskje der som årsaken lå til slagsmålet på Grønlundbrua. Ja, det kan være en av det. Det har du hørt at det spøker rundt omkring i gårde? Ja. Det er Grønnhula. Ja, der spøker det nok. Svein Grønlund, han hadde jo vært så langt inn i Grønlundhula at han så sjøen, han. Ja, det gjorde han. Han så litt av hvert, han. Ja, han gjorde det. Ja. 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 Har du vært i Grønnhula? Nei, jeg har ikke vært der. Jeg har vært langt inn i jobb, jeg så ikke sjøen. Nei. Jeg så vel ikke det han sa heller. Nei. Det gjorde han, ja. Men han var jo litt av en filur, han Sven da, vet du. Han holdt litt moro med, ja, folk her da. Han kalte for eksempel stry, som de brukte på rørskjøter, ja. Det kalte han for englehår. Ja. Ja. Ja, det var ikke så dumt det. Nei. Kanskje englene er sånn. Ja, du, det går i mange bygder historier om svarteboka. Ja. Går det noen svartebokhistorier her i bygda? Faren min hadde svarteboka. Hadde, ja. Men han ga bort til Østensviken. Jaha. Hvorfor? Det vet ikke jeg. Brukte den svarte boka far din da? Nei. Men han hadde en liten bok og var så svær som sånn. Og den var svart. Og der inni den fikk jeg aldri se. Men det var jo mye rart som sto inni den da. Besvergelser og, ja, tryllerier og oppskrifter, ja, og. Ja.
Men det var jo, folk som kunne mye ting før i tida da. Innpå, oppe på, ja, inn i kroer, der var det en som kunne stemme blod, for eksempel. Ja, hva er det for noe da? Ja, det var, noen som fikk sår da, som, ikke ville slutte å blø. Så kunne han lese over, dette her, og så, stoppa blodet. Kutta pulsåret, for eksempel? Ja. Tror du på det? Nei. Ja, ja, ja. Har du gjort militærtjeneste? Ja, jeg var i Tysklandsbrigaden, ja. 800, 427? Ja, ja. En, 472, ja. Ja. Den andre brigaden i 47, altså? Altså, jeg var i sambandet, sånn at vi skiftet hver fjerde måned. Så det var to, sambandskompanier som var, i, den perioden som brigaden var der nede da. Og så var det å være okkupasjonsstyrker i et land som nettopp hadde vært okkupant. Det var, ja, det var jo litt spesielt det da. Ja. Det var bare to år siden. Ja, det var... Det var 45 til 7 før, det var to år. Ja, ja. Men det var jo forferdelig elendig. Hvordan da? Ja, det var jo ikke bygd opp igjen noen ting. Så vi var jo i Hamburg, for eksempel. Vi reiste jo, fritt rundt alle stand. Vi, hvor var dere lå hen? Vi lå i Northeim. Ja. Og så flyttet vi til Goslar, til Goethes by. Og der var vi om jul. Så da, var jo ikke, vi var en fortropp som ble sendt til Goslar, for vi skulle overta vaktholdet der borte da, etter engelskmennene. Og så hadde vi ikke sånn velferdstilbud, for vi hadde jo kantine i, Northeim. Så vi fikk tilsendt ei tønne med øl til, jul. Og den gikk jo med stort sett til julaften da. Så den ble jo skikkelig fulle. Hvordan var befolkningen mot dere som nordmenn da? Ja, så lenge vi hadde sigaretter så var vi jo velkomne. Og det hadde vi jo. Men vi var en gang på noe som het Bad Gastein. Og der traff vi på ei tysk jente. Og hun, var jo, hadde vært Hitlerjugend. Så hun, var jo ikke snakkende til hun. Nei. Hvis, Hitler kom og spurte om senga mi i dag, sa hun. Så hadde jeg latt den få, sa han. Ja. Ja. Så, hun var ikke, noen som helst slags form for, tanke på at det var uriktig det som Hitler hadde gjort. Nei. Nei, sånn var det. Ja. Og så var vi på, sånn, stor øvelse. Og det var på Lüneburger Heide. Og der sto vi sånn at de skjøt over oss med kanoner. Og så kom det flyangrep ute på, noe tank som lå ute på heden der. Da. Og de slapp jo bomber på så disse her tanksen som lå ut på der, den bare spratt, da går det. Ja, så det er krig, det er noe fæle greier. Det er ikke noe moro? Nei. Nei, krig er vel ikke noe særlig å stå etter, Harald? Nei. Men hvorfor reiste dere til Tyskland? Hva var bakgrunnen for at dere helt tatt
kom der nede, brigaden i det hele tatt? Ja, det var vel det at vi var jo en del av dem som vant. For engelskmennene var jo der, så vi skulle jo erstatte engelskmennene da. Ja. Det var en seirende makt som skulle vise seg, eller? Var det en seirende makt som skulle vise seg, eller? Ja, det var jo den seirende makt som bestyrte Tyskland. Men jeg har et lite minne fra jeg ble sendt ut for å betjene en telefon på et sånt øvelsesfelt. Og så kom det en tysker bort til meg, og så sier han det at det er jo ikke noen her i dag, sa han. Men jeg hadde jo fått beskjed om at jeg skulle være ved den telefonen, så jeg ble jo der, jeg da. Men da, det var jo noe, det var jo tyskere som sto for administrasjonen. Så det var jo ikke engelskmenn eller nordmenn som bestyrte Tyskland. Det var ikke det at de tyskere ikke hadde brutt så sammen at noen måtte komme inn og styre det? Nei, jeg tror ikke det. De hadde nok, for han visste jo det at det ikke skulle være øvelse der den dagen. Ja, akkurat. Så det var som et militært kontrollorgan, altså? Ja, det var nok det. Sikkerhetstjeneste? Ja. Ja. Hadde dere rett til å skyte hvis nødvendig? Ja. Det må jeg fortelle en historie fra da vi skulle på den der Lüneburger Heide. Så kom vi gjennom en skau, en uendelig lang skau. Og så kom vi etter en traktor med et svært høylass. Så han så jo ingen verdens ting, han som satt på den traktoren. Og så hadde vi en sersjant som hadde stengun. Vi andre hadde jo ikke noe våpen. Men det ble sånn en stemning på den der på den lasteplanen at de forlangte at han skulle skyte på han der tyskeren. Skyte i høyet da. Og det var nok like før han hadde gjort det av, men så svingte denne her ned en vei, så vi kom forbi. Men det forundret meg at siviliserte nordmenn virkelig ville skyte mot denne tyskeren. Ja, det var helt fremmed for meg. Ja, bare samme syn hos kameratene dine, tror du? Ja, de var fullstendig ville. Ja, ja. Ja. Ja, folk blir annerledes når de kommer ut. For makt. På makt, ja. Ja. På makt. Da du bodde i byen, Harald, eller på skolen, ja. Merket du noe til kriget da? Ja. Ja da, vi merket det i krigen. Det var en stand som jeg pleide å gå, og der hadde de akkurat skytt i en hirdmann. Så jeg gikk forbi der da, der han lå. Og da måtte jeg jo skynde meg da, for at jeg ikke skulle bli arrestert. Men da engelskmennene bomba Victoria Terrasse, så var jeg på skolen. Og da hadde vi tysk prøve. Av alle ting. Og så sto læreren bort ved vinduet og
vippet sånn på skotuppene sine. Og så fikk han hele glassruta innover ansiktet sitt. Så han forsvant som en ånd i en ulltråd ut gjennom døra og glemte alt som var elever.